Stavanger, the most beautiful city. I Stavanger er det grått og trist. Det er vått på asfalten, men det skal tørke opp i løpet av dagen og skal faktisk ikke komme mer regn i dag. I morgen skal det til og med komme sol. Men for de som har lyst til å oppleve skikkelig Stavanger-vær, så er det bare å vente en dag til, så kommer regnet tilbake igjen. Regn og sol. Akkurat sånn som det ofte pleier å være hele sommeren i Stavanger. Nei, jeg får håpe at det blir en bedre sommer i Stavanger enn det i år. Ha det riktig godt. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres før. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap. Og det er hetenskap. Hetenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heten skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heten skal folk ut uten å fæsten til. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.